3, 2, 1. Kjør et ønskegrabbel. Takk. One day I feel alright. The next I'm looking for the light, for the light, for the light. I don't wanna wait for everything to change. Then it'll be too late. Han inn rolig, og så finner vi over. Der. Ta godt imot! Der, ja, vakkert. Veldig fint, veldig fint. Bare hold den rolig der. Nydelig, nydelig. Bare ligg der. To klar, to godt. Klart vi. Tre på. Bra tre. Tilbake til kran.